til min kanal. I dag så hadde jeg tenkt å ha en sminkevideo, fordi det er dere vil ha det. Jeg vil helst ikke ha det, men noen ganger så er det litt ærlig å ha det. Jeg tenkte egentlig bare å vise hvordan jeg sminker meg, og så, ja, fordi det er jo nesten et år siden sist, om ikke det er et år, siden sist jeg lagde en sminkevideo. Så jeg tenker, gi det folk vil ha. Og jeg har fått et par utbrudd her, fordi at jeg greier ikke å slutte å klemme på blackheads og shit. Det første jeg begynner med er Maxine Strobe Cream. Altså, jeg tenker å ha litt sånn blanding av musikk, litt blanding av prating. Jeg er ikke så god på å prate så mye. Jeg sminker meg, men vi prøver. Og kameraet er dritlangt unna trynet mitt, så det... Nå glower jeg som en gud her. Jeg kan ikke ha sminkevideo hvor jeg sitter en halv meter unna. Altså, jeg har ikke gjort det her på evigheter. Jeg skjønner ikke hvordan det her skal se bra ut, men... Jeg vet ikke om det er fokus heller, fordi så jeg har et par ting jeg skal prøve ut i dag, og det er at jeg har bestilt et par ting fra Make Mecca. Aldri vært noen fan av det merket, egentlig, men jeg tenkte å gi det en sjanse. Jeg bestilte denne foundation her. Soft Dewy Hydrating Foundation. Så for det første så vet jeg ikke om det her er fargen min. Ser ikke sånn ut. Den var mørk. Det driter vi. Den så veldig mørk ut. Men ja, vet du hva. Vi tester den ut. Og den her skal tydeligvis ikke dekke noe særlig. Som jeg egentlig trenger nå. Har jeg et par urenheter på min hud nå. Dette blir jo en first impression da. Om jeg kan være ærlig. Det ser jo veldig ut som hud da. Som er bra. At det ikke ser ut som kake på huden. Det føles liksom ut som jeg har vann på trynet mitt. Altså en veldig vannet ut foundation. Og jeg vet ikke, jeg mener at den skal dekke noe særlig, men jeg liker lett dekkende foundationer, men den her, jeg vet ikke hva jeg synes også. Den dekker seriøst. Ikke en dritt. Ikke noen ting. Nå kunne jeg prøve det fordi at jeg har litt urenheter her, og man kan sikkert bygge den opp og sånn. Ja, vi kan prøve å bygge den opp da. Nei, ass. Det blir liksom ikke noe bra. Jeg vet hva foundation står for, og den gjør akkurat det den står for, så det er jo bra, men det var bare... Jeg personlig liker den ikke. Den hadde sikkert vært fin hvis på sommeren og sånn, når du vil ha så mye sol på huden som mulig. Akkurat nå så har ikke den et så stort pluss for meg egentlig. Men vi går videre. Jeg bruker den trofaste Anti-Age Race Concealer. Bare pleier jeg å legge under øynene. Den her er jo alt for lyst til det. Yo, what the fuck? Da har jeg blandet inn all concealeren. Neste jeg skal prøve fra Make Up Mecca er What's Cooking? Good looking. Det er et setting og baking powder. Siden litt Laura Mercier. Setting bakepudder er brukt opp. Så måtte jeg ha noe kjapt. Jeg vet ikke. Det føles veldig tørt det pudret her når jeg tar det på nå. For å være ærlig. Det hendes litt ut som at den skal tørke ut alt jeg eier. Kan det jo mulig være at det er feil. Jeg liker å sette øynbryna med masse pudder før jeg tar på øynbryn. Så pleier jeg bare, siden jeg er så kjedelig, eller siden jeg er så glad i å være brun, så tar jeg litt Rimmel sin Duo Contour Stick. This dark color. Do you like this? Og den her er fargen light til clear. Bare blender jeg det inn. Jeg pleier egentlig å gjøre det her når, før jeg tar på baking powder, men nå visste jeg ikke helt hvordan concealeren skulle sette seg uten pudret, så da bare tenkte jeg, det går veldig bra. Og da går vi over til øynbryn, og det nye jeg har begynt med nå, jeg har switchet opp litt i gamet mitt. Så det jeg bruker er Anastasia sin Brow Wiz. Dette var det første jeg kjøpte fra Anastasia hele mitt liv. Jeg kjøpte det i 2015. Gikk jeg over til Pomade, men nå har jeg likt å bruke en sånn her pen igjen. Det er det jeg skal gjøre, gutt. Det er nesten en uke siden jeg sminket meg sist. Unnskyld meg, men øynbryn er alltid det jævligste. Ute på trynet holdt jeg på sin, når du ikke har sminket deg på lenge. Og det her går så dritt nå. Det her går jo ikke litt engang. Fy faen, hvordan? Åh! Are you motherfucking joking? Jeg blir sånn, hvordan faen er det mulig å fucke opp et øynbryn på en uke? Seriøst nå, jeg skjønner ikke hvordan det fuckings er mulig. Det ser kanskje ikke så ille ut. Men jeg, hva fikser man ikke med litt clean? Ok, så alle vet hvordan man gjør det. Jeg tar litt concealer under øynbrynet, og så må du bare blende ut concealeren etterpå. Da går vi selvfølgelig an å fuck opp det også. Fy faen, jeg blir irritert. Ok, sånn, nå føler jeg liksom at dette er det jeg får til akkurat nå. Jeg skjønner ikke hva som skjer.
vi har greid disse brynene så lenge, og nå bare ser den ene ut som en sædcelle og den andre. Altså, det ser sikkert ikke så ille ut på kamera, men jeg lover det. Ok. Next, vi tar Gimme Brow fra Benefit og prøver å få dette til å se litt mer menneskelig ut. Liksom, grunnen til at jeg bruker den brow wisen er jo for at jeg synes det ser mer naturlig ut. Men nå ser du ikke naturlig ut i det hele tatt. Så det kommer helt an på dagen, altså. En dag ser det bra ut, en annen dag ser det ikke bra ut. Nå går vi over til øyenskygge. Og det her er på en måte hvordan jeg sminker meg når jeg sminker meg. Og liksom sånn... It's hard to explain because I haven't done a makeup video in so long. Jeg synes den her blir jævlig kjedelig, og jeg greier liksom ikke å gjøre noe. Jeg greier ikke å prate, jeg må bare fokusere. Men i hvert fall, jeg bruker Urban Decay Naked Ultimate Basics palett. Det er den jeg har gått til nå i det siste, fordi det er basic. Og så tar jeg de to lyseste fargene, legger jeg over i lokket mitt. Jeg bruker ikke noe øyenskygge primer, fordi det er ikke mitt. Så da gjør jeg bare sånn. Dette gjør jeg bare, fordi siden jeg hadde litt... Concealer på øyelokken fra før, etter øyenbryn, så... Så da er bare en blendingkos, og så tar jeg bare bruntoner, lyse brunfarge først. Og så bare blender jeg det inn i globalen, og blender det litt over hele øyelokken også, egentlig. For å gi litt mer dybde og litt mer sånn smoke-effekt. Jeg pleier egentlig ikke å bruke så mye øyenskygge noen dagen. Når jeg bruker, så gjør jeg som regel det her. Fordi jeg synes at sminke er dress. Sånn, da har vi litt. Får jeg også ta litt av det på vippekanten under for å få litt mer sånn sexy look, you know. Så kan det hende jeg tar svart, men siden det her er bare en ukedag, og jeg ikke skal noe, så gidder jeg ikke det. Jeg kan gå under, eller inn igjen med den lyse fargen og legge det litt under brynspuen. Hva er det som skriker utenfor? Stop screaming. Da har vi egentlig gjort øynene. Så nå skal jeg bare børste bort bakingspudret og se hvordan det ser ut. Det ser tørt ut. Jeg likte ikke det pudret heller. Det ble... Det ser ut som at jeg tørr, og så fjernet den til og med utsminken her. Da tar jeg bare Rimmel sitt Stay Matte pudder, og så pudrer resten av ansiktet. Altså, det kan hende at jeg gjør noe feil med disse produktene, men i forhold til Laura Mercier sitt pudder, så var det her... crap. Unnskyld, men jeg likte det ikke det hele tatt. Det var kjempetørt. Og det ser fortsatt drittørt ut, og jeg blir bare sånn... Åh, den sminka her ser ut som en... dritt i dag. Da går vi over til bronzer. Jeg bruker som vanlig Too Faced Chocolate Soleil. Bare prøver å påføre det så naturlig og enkelt som mulig. Så det ikke ser ut som at jeg har rullet meg i dritt. Fordi det vil vi ikke. Og vi vil heller ikke se som disse 40-jentene som har en mørk stripe. Fartstripe som går rundt. Og ikke er blendet ut i det hele tatt. Ser ut som at du rullet deg i søle eller sminket deg med søle eller et eller annet. Blend alt du kan. Det er mitt triks til deg. Og så bare pleier jeg å ta det som jeg gjemmer på børsen og bare legge litt på nesa. Og så skal jeg gå over til blush. Og blush er noe jeg egentlig aldri har likt. Men det har kommet til et punkt hvor jeg må. Neida. Da bruker jeg Frat Boy. Bare en gammel blush jeg har hatt ganske lenge. Og så kan det smile og gjøre sånn her. Men jeg er dritt lei av det. Så bare gjør litt sånn. Så skal jeg ta på en setting spray. Den her er fra Make Makeup. Den her håper jeg er bra. Jeg håper at liksom at det ikke ser så tørt ut da, etter at den her har lagt seg. For at det liksom kanskje har smeltet litt inn og ser litt sånn... Så det siste jeg skal ta på nå er faktisk en highlighter som jeg ikke har brukt på evigheter. Men jeg husker at jeg likte den veldig godt før. Og det er Sleek sin, faktisk. Cleopatra's Kiss, tror jeg den heter. Den ser bare sånn ut. Blande dem og legge der jeg trenger gløtt. Og jeg synes at den gir en veldig sånn våt look, om det gir mening. Det ser liksom ut som at jeg har liksom dyppet meg glitt. Og jeg elsker det. Og så liker jeg å ta mer sprayer igjen. Bestemor! Hallo, er det Malin? Ja. Så, det her er egentlig min hverdagslook. Jeg pleier også å ta liksom leppegreier. Hold da. Ah! Kødder du, jeg har dette ut, altså. Jeg pleier også å ta en liquid lipstick og lipgloss og sånn, men siden jeg ikke gidder det nå, så tar jeg bare på Clarins lipgloss i farge 06. Det er den eneste lipglossen som fungerer for meg. Tusen takk for at du så på denne videoen, og hvis du likte det, og hvis du vil ha flere sminkevideoer og alt sånn... Jentedrit. Så gi den en thumbs up, så skal jeg sikkert få lov til å... Så skal jeg sikkert få lage det. Det er bare det at jeg er så lei av sminkegreier og shit. Jeg gjør det gjerne for dere en gang i
iblant, er bare at jeg selv ikke vil bli en sånn sminkeguru. Det har jeg ikke tenkt til, og det vil jeg ikke bli. Tusen takk for at du så på denne videoen, og hvis du likte den, sier en thumbs up, abonner på kanalen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!